Ok? Så da spinner jeg spinneren min her. Spinner jeg den på bakken. Der kommer den, ja. Ja. Jeg har unboxet min da, så. Ok. Da er det Victor sin tur. Da unboxer jeg. Se på den da. Lille spinneren. Spinner unboxing på YouTube-kanalen. Wow, se da! Vi fikk kjøpt oss spinner til 60 kroner. Ja, det kostet 60 kroner. Ja. Hold på med Snapchat. Ok, det var alt for i dag. Vi har fått oss spinneren, så det er en ting. Abonner hvis dere har lyst. Gi oss en like. Hvis dere likte videoen. Hvis dere abonnerer, så gir dere kanalen vår. Eller da gjør dere sånn at vi vet at vi skal ha mer av spinnere, så da kan vi kjøpe mye mer og bedre spinnere. Klarer dere å ha 6 likes på denne videoen her, Ja. så skal vi gjøre en giveaway på de spinnerne her. Kanskje. Eller... Jeg skal. Ja, hvis jeg får 6 likes på min video. Eller 5 kanskje. Ja. Ha det da. Da ses vi i morgen. Eller da ses vi i en annen video. Nei, jeg skal ikke.